borti der en litt av. Det Ja. Det midt i. Du justerer det. Eller? Ja. Med Hava. Vi kjører sort og hvitt. Her så det Hava. Da ruller vi. 1, 2. Gjør mitt til Andi. Marmar. Jeg prøver å tette. Ja, ja. Det jo... Mikrofonen ditt inn. Ja, ja. Ja, ja. Får litt nærhet. Ja, ikke sant? Vise for deg. Nå kjente jeg. Podden her. Sånn... Ja. Ja. Ping. Jeg på papper. Som papper. Ut. Det vel... Titteren. Vil ikke noe. Strategi. H-R. Da har... Ja, det Det Først med en... Hva ser jeg altså, prate? Tømming. Det egentlig var... Her, ja. Sånn. Nei, det... Det var det. Nei, det Revel er... Kinner... Jobben sin... Nender... Hva skal vi si? Gå ut... Jo... Neste... Tatt. Prate om... Neder, ja. Skaller. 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 Hva? Så blir det dårlig. Domstol. Si noe. Vi er fast. Og vi er vekst. Nå. Ja. Jeg kan. På måte. Bil. Ja, det er min navn, men... At, ja. Du er sånn der, vi får bli fortalt akkurat hva vi skal gjøre. Til. Ja. Da har du plutselig... Ok, det da, men... Ja. Har du plutselig tilpasset? For at hva som bra for Stine... Nei. Så må du finne sånn... Du bare sier, du flere... Vergen. Den som visste det, vet du. Å finne nøkken. Ja. Konstruktiv leder, sånn er nok, nøkken. Bra like, så ja. Sant du hopper fra det at ja, ja. Det kjedelig. Det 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 her. Og for det som liv sånn er det jeg og fremleder går ut at de andre sier meg det jeg ganske sikker på egen perspektiv det var dette som fungerer best da er det da du etter hant over at det faktisk riktig det Ja. Hvis du ikke får hva... Da blir det sånn, nei, ja. Ja, vær så god, jeg får kjøre. Så første kan... Hør, ja. Ok, folket. Vi har et felt møte her. Hvordan er det dekk ønsker av det? For eksempel. Ja, men da... Og da har du kun... Hvis det går... Jeg trenger hodet på dem etterpå, liksom. Okay, hva kan du gjøre? Sånn. Ja, basert på... Sånn. Og det sånn. Men da har du spurt...
noe i lufta da, for det sånn. Ja, men, hvis jeg skal spørre om for at du skulle utvikle meg også, type 7 forskjellige verdier utifra det, jeg får, og kanskje den, og hvem det går for, det får jeg så på. Ja. Åpen dialog, så er det i hvert fall hvis du, hvis jeg føler så blir det en gang mye, mye de løsningen du for hvis du da sier da sånn og sånn, så må du, Andreas, sa det P og så videre det. Og der har du P hvis du kan ta bring folk deg er så slik at det ut viser du å gå men det som har sagt og det gjør at problemstilling løsning kontra du jobber hos meg du er ansatt arbeidstid gjør det og har egentlig så bringer jeg opp er at for de forventningene må vi vi får ikke enda på mer kunder det for noen så er det problem her å få betalt ikke kanskje det blir dårlig ja for nå mer. I at det startet jo, ja. For at livet det litt sånn barn, men ikke det en dag. Da du på jobb og sier kanskje jeg vet hva, jeg sånn på som du får her så er det litt hva vil jo helt på en måte Vi må på budsjett. Så vi må leve. Da kan du tenke at kjøp seg ny til vinteren. Ja, og det veldig ansatte. For at vi kom inn i den problemet. De problemsting. Da er det sånn og sånn. Ikke og sånn. Og da skal jeg ha med fine greier.
förväntar att jag må göra. Mm. Resten av deras, du må leva I fem till. Ja, ja, ja. Men samtidigt kämpar man då. Ja. Så ska du se hur mycket Anders tåler. Dugen på det. Ja. Ja. Det ett namn. Vill I levere. Sen då Jag bara jag har ju lån. Nu och ödelägg. Så där när man Person är så Som sagt du kan inte vara Mm. Där när man liksom vi Nej, det vi satsar ju Sen vi jobb och där. Vi må frivilliga och men om inte dra att Därför så här. Han stolar. Down. Han kör. Inspirerande alltså. Ut I världen. Tänke för det en slags kultur. Du bara håller den. Själv. Kulturbyggingen. Fokus på det här med en bedrift där det är sån sån där tanken rett og slett. Så gjør vi. Vi jobber. Faktorer. Det litt sånn. Flokkdyr. Igjen. Mange ja. Nettopp at den, men at vi ja. Här då. Bang bang. Din kram. Jag gillar det. Så. Hallå. En dag. Skap. Ja, det. Men. På. Ja.
kraftigt till så som vill. Ofta när man där är det ofta det kan du då på måte hvis du jobbar sist lille extra. Försökt nytta. Enorm kultur då. Ja. Folk jobbar 2 timmar extra. För att det är ju mänskligt. Mye å si. Så må jeg ha ventning at du skal... Altså, det kan alt... Som du sier, altså... det kan være en statement. Sånn, så avlast du være. Det här är säkert nog så här. Ja. Har du baksnacking? Jo. Bang. Och det är som slipper slope. Mm. Och 5 minuter. Ja. Det är sånt jag tror att. Det är lite viktigt. Det att jag önskar utöver den på det jag gör för där är en väldigt där är det inte och känsla på att det är person. Det är på kompaks. Kommer att R eller men det ser... hur mynten på måte vis ikke med hun blir
ikke å gjøre. Jobb. At det full. Takk samme. Det jo. Riktig. Kan jo hende at det jo har blitt sånn. Drift. To poeng, altså faktisk en jobb. Skjev flink. Da har vi bare fri vann. Hva som nevner det? Jeg gjør en bær. Det låter skje. Ja, ja. Ja. Er det noe, så kan det være. Ja, den litt kjent. Forhandle det her. Ja, vi sitter så. Ja, Morten, det er ingen som vet det. Hva skjer? Jeg skal. Ja. Og nå skal det med. Er det? Yes. Ikke om. Ja. Så ikke glem. Så. Med månen så jeg også. Mer og mer. Ja. Det så det der hu. Mister av slik. Ja. Gjort en stor rapport. På arbeid.
fortere til andre. I det korte løp. Ja. Ikke første. Miljø. Nei, det det ikke. Men, Nei, du jobber du så. Men jeg altså ser. På neste. Til altså. Ja. Ja, når til jeg setter satt. Ting, det negativt. Hva er sendt? Jeg tar imot. Jeg møter deg bra. Hver morgen. Hvordan er det vi har det her? At kanskje du har i kamp. Da er det gud som har satt.
Mm. Med Donald Duck. Nei. Med virkeligheten å gjøre. Ja, det veldig greit. Kaffefiltret for ja. Det der. Dette rivaliteter. Da har vi. Da må du få til. Ja. Da på en måte sånn. Det akkurat det kaffe. Dette detalj, dette. Kan ha I sølv og I. Hører på ting med. Ja. Der har du gjort. Den samlet. Ringer er noe. Svak. Det. Nei, som sagt. Da kan vi da. Skoler. Rektor. Og liket. I gruppen. Kul der. Det var stille. Det er. Det kan. Andre vei. Med to. Det er tydelig.
möte alltså ja mm. Så lite var konfliktsky. Som sagt det att det är Nej, lite i exempelvis att det visst det är ingenting. Mm. Men hvis det ikke bare jogge joggebok. Hittningstaket. Det rydder opp. Og flere etter hvert tjue stykker økonomisk rom du egentlig ikke ville være. Kjøpte en var på ansett noe. Hva mener at så ha och så känner sånt då ute. Mener. Tillbaka. Sätter du läsa eller mig då har du något ja. Ja.
Ja. Alltså där ska komma på. Då. Ja. Kan jag si noe om det? Ja, ja. I Norge og slutterne der. Det leder som er i gunn. Og det den nye. Som egentlig gjør bra. Og svarten liksom. Under tre last. Vi i. Sånn det faktisk. Alle kan stige. Det lavaen. Men det for at skjønt å seile. Greie når du på. Som er. Den rakket. Eller om han. Sånn, ja. Slik. Ole. Vi kart.
klarer et forbilde. Ferdig og tar blod. Og P og rest. Teoretiker. Tusen ansatte. Ja, jeg lurer på om jeg setter... Det som bakom fyr. Selskap, jo flere. Veldig stort selskap. Hva sier Apple da? Til etter innad I liksom Da må du ta Oi, Kristian. Bang.
trut. Spelte helt på min døra. Så fri på folk, ikke? Nei, men du... Eller men det koster litt å tror at du da jag har funnit dig så du ja da. I Norge på kultur. Så amerikanen kommer til Norge. Det din, altså. Bra, så glad. Kommer seg etter. Litt å gå på med deg. Som sagt om då är liksom det har i vart fall
De fysisk under seg. Det var den at det offentlig. Større det blir, ikke sant? Ja, det store. Sip, sip. Det jo. Prate på så där. Primærnæringer. Nei. Ja, det blir flere. Vitsa og krevda. Hadde det funket med mange ledere?
privat her. Nå I helgen. Mm-hmm. Da skal jeg prøve. Bara sånt. Ingen liksom. Nej. Skulle ta. Må hygge. Jævlig hele tiden. Da når du Jeg hater den gubben der. Ja. Ja, de ser jeg fortsatt. Hei da. Jeg henger mer med ungen.
han fyller opp litt også. Tøst, men det. Ja, ja. Ja, det... Slapp den at da. Ta søvn, da. Nei. Konge. Yes. Veldig takknemlig.